Hei dere! Et nytt norsk idiom som passer bra i dag, i Oslo i hvert fall. Det er «Det regner katter og hunder». Vi vet at det regner, men «Det regner katter og hunder», hva betyr det? Dette er direkte oversatt fra engelsk. «It's raining cats and dogs». Så det betyr at det regner veldig, veldig mye. At regnet ikke stopper. At det er veldig mye vann overalt, og ja, kanskje det blir noen problemer med transport, eller kanskje blomstene dine dør, jeg vet ikke. Det regner katter og hunder. I Oslo i dag regner det mye, men det regner ikke katter og hunder. Det regner ikke så mye. Et eksempel. Det er flom på Østlandet. Hva er flom? Flom betyr når det, altså når det har regnet veldig, veldig mye, og det er så mye vann at elvene, at vannet i elvene stiger, eller at det er veldig mye vann på veiene, slik at man ikke kan kjøre på veiene. Ja, det er veldig mye vann. Så det er flom på Østlandet, for det har regnet katter og hunder de to siste ukene. Da betyr det at det har regnet veldig mye de to siste ukene. Mm. Regner det katter og hunder der du bor? Hvor bor du? Regner det mye der du bor? Jeg håper ikke det. Jeg håper også at du har litt sol. Sol er bra for oss. Takk for at du så på. Ha det bra!